Terminbeløp K ved annuitetslån. Vi skal i denne videoen utlede et uttrykk for terminbeløpet K. Da tar vi utgangspunkt i en læresetning, eller teorien om du vil, som vi lærte om tidligere, nemlig at da hadde vi et eksplisitt uttrykk for nåverdien ved etterskuddsannuitet. Det vi her skal gjøre, bare å løse med hensyn på K, og så er vi i mål. Så det er bare et par linjer som er algebra, når vi skal løse med hensyn på K alene her. Så la oss gjøre det eksplisitt, og bare starte med å skrive opp dette uttrykket der. Som er K0 er lik K gange brøkstrek 1 pluss R i N til minus 1 R gange 1 pluss R i N til. Og nå vil jeg løse med hensyn på den der alene, og da gange med nevneren her. Nå gange med R gange 1 pluss R i NT. For da ser vi at, og da må vi gjøre det på begge sider. R gange 1 pluss R i NT. Og grunnen til at vi gjør det, da strykes den mot den. Og jeg står igjen bare med R, skriver det her opp igjen. I NT K0 er lik K gange, og så her må jeg ha en stor parentes. 1 pluss R i NT minus 1. Stor parentes slutt. Og nå ser du at vi er nesten i mål, for hvis vi bare deler på den store parentesen der, jeg deler på den store parentesen der på begge sider, altså det jeg deler på er 1 pluss R i N til minus 1, 1 pluss R i N til minus 1. Da strykes den mot den, og jeg står igjen med K alene her, og da får jeg R gange 1 pluss R i NT delt på 1 pluss R i NT minus 1 gange K0 er lik K. Så da har vi med dette som utgangspunkt den ligningen her, bare løs med hensyn på K alene i stedet for K0 alene. Så akkurat dette kan vi faktisk formulere i en egen læresetning. Og vi ser at det her er det samme. Vi har K der, K0, R, 1 pluss R i NT, og så har vi 1 pluss R i NT minus 1 i nevneren. Så hvis vi legger disse to læresetningene her på ett brett, som ser dem sånn ut, og disse her, de er helt analog. Det er bare det at her løser vi med hensyn på K0 alene, og det her dreier seg da om nåverdi. Eller, og her, tar vi og løser med hensyn på K alene, altså terminbeløpet alene. Og den eneste forskjellen her er at disse to faktorene er det bare en invers av hverandre. Altså, siden dette her er annuitetsfaktoren, så er dette her bare en invers annuitetsfaktor. Og helt analogt så er det også i den alternative måten å skrive på, så er det her fortsatt bare annuitetsfaktoren omskrevet. Og da blir det her bare en inverse annuitetsfaktor.